Hei alle sammen, velkommen tilbake til nok en video. Denne gangen er det en chili jeg har fått av Mr. Carlo. Jeg fikk da en liten boks med forskjellige chilier. Og dette her er, tror jeg, Orange Ripple skal være. Vi gønner på den. Og det lille jeg har funnet ut av den chilien der, er at den er skapt av Jason Schwartz fra Toadstool Gardens. Det er en kryssning mellom Orange Habanero, Yellow Scotch Bonnet og Carolina Reaper. Og det leser jeg ikke i sted. Typiske nivå på heten på denne her sånn ligger mellom 250.000 til 500.000. Men noen kan også overstige det. Det der, ja. Jeg håper jo egentlig denne her ikke er av den heteste varianten. Jeg håper den er bare god. Jeg leser også et annet sted at den skulle være litt fruktig. Det passer jo fint. Jeg prøver å ta den stilken. Lukter ikke noe særlig. Vi setter i gang, vi. Tror jeg bare. Ja. Skål. Finn opp nasene. Jeg glemte å dele litt to for å vise veggene, men... Ja. Den var jo fruktig. Wow. Oi, der. Heten går med en gang. Åh, det gjør. Åh, ble det halsen. Oi, oi. Hvordan er det? Hva rykte jo fin? Herregud, det brenner i halsen. For uten av brenninga, så er det god smak i kjeften her. Men det blir jo overlevd da. Herregud. Det var den sterke. Hva vet jeg? One eternity later. Den brenningen var bare for mye. Det verste er når det setter seg i halsen. For det får mennesker ikke prate. Hva skjer på første? Jeg tror det er kanskje bare vanen. Som enda bare. Herregud. Den kjentes mye sterkere ut enn 500.000. Det var smart. Å, herregud. Ja, det var jo det. Det verste er jo... Ja, det endte meg i seg. Jeg føler at den setter seg så jævlig i halsen. Hva på da? Skjer det som brenner, og så struper jeg deg. Smaken var jo
Så litt fruktig var greit å begynne med. Men det ikke helt... ikke blant mine favoritter. Herregud. Nei da, så det så. Nei, det er... Jeg tror det var mer enn 500.000 på skoleskala. Det var slitsom. Men spør at den setter seg så jævlig i halsen. Nå fortsetter det å brenne. Så heter det en halv liter melk. Det er i hvert fall halv liter. Ikke mer. Og nå litt is. Ja. Det var jo... nok en artig idé. Nå begynner det å roe seg ned i hvert fall. I hvert fall en del. Ja, tunga begynner å brenne nå. Tror jeg var ferdig. Men neida, nå begynner tunga brenne. Det er fint. Nei. Vi sier jo bare til neste gang, Lida. Skål.